Hvis du vil at du skal vinne, så er budskapet fra ekspertene veldig klart. Det er klart her på legalering. Ikke gjør noen ting! Altså, det er greit å spille gitar, men fy faen. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sånt. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så... Hallo! Hei alle sammen! Store søster er min venn, du koser med meg
full opp til bil. Og bil har seg nettopp fin. Og så gjør han det ære dritt. Og så ruller med løsset sitt. Ja, mange takk. Altså, det er ingen som nekter folk å komme frem her. Jeg vil bare nevne det altså, nå tar vi en ny sang, så det ingen bryr seg. Det er ingen som nekter dere! Må bare komme! Ingen bryr seg meg, det er ingen som bryr seg. Hvis jeg døde på gaten en dag, så vil nok ingen jeg ser ham på kule, det skyder meg i øynene. Jeg har ingen venner, bare igjen av skjøtteløgnene. Ser ham på kule, det skyder meg i øynene. Jeg har ingen venner, bare igjen av skjøtteløgnene. Jeg sa det en gang før, det i skjøtteløgnene! Ingen bryr seg mer om meg! Jeg har problemer, men det er ingen som bryr seg. Hvis jeg dør på gaten en dag, så vil nok ingen si seg. Det er rått og kule, de skyder meg i øynene. Jeg har ingen venner der igjen, jeg står til øynene. Det er rått og kule, de skyder meg i øynene. Jeg har ingen venner der igjen, jeg står til øynene. Samme coverlåt til dere nå, fire tur var skralle tider. Slutt og rone, en ny bil min. Større nå fire din bok, er ikke fin. Større og vanlig, det meste drøske. Der inntil fire dager, eller hva vi ønsker røske. Ingen vet hvor jeg er, ingen vet hvor jeg går. Ingen vet hvor jeg skal, ingen vet, ingen vet. Ingen vet hvor jeg er, ingen vet hvor jeg går. Ingen vet hvor jeg skal, ingen vet, ingen vet. Ja! Så det var
tre timer av vinter. Og sier det er galt, vi har hund og stue. Faen ikke jeg på fyr, og sitt med hansker. Hun skriver uansett, jeg har store vansker. Ingen vet hvem jeg har, ingen vet hvor jeg går. Ingen vet hvor jeg skal, ingen vet, ingen vet, ingen vet. Ja, ingen vet hvor det går. Ingen vet, ingen vet. Rydt og rone, en ny bil min. Der er jeg fyr turbo, er ikke fin. Der er jeg bare volle, en bedre drøsje. Årer og vi er forsje. Ingen vet hvem jeg er. Ingen vet hvor jeg skal. Ingen vet hvor jeg er. Ingen vet, ingen vet, ingen vet hvem jeg er. Ingen vet hvor det går! Ingen vet hvor det går! Ingen vet! Ingen vet! Ok, rommet er likegyldig her. Og det er ingen som nekter dere å komme frem. God jul! Jeg vet hva jeg vil. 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 Jeg vil bare dere redde av andre. Ut i kjell og ut i en hjerne. Motsamling uten å tenke jeg ser at det er liten kjerne. Får ikke gjøre hva jeg vil, ja. Får ikke gjøre hva jeg vil. Får ikke gjøre hva jeg vil, ja. Får ikke gjøre hva jeg vil, ja. Så du rødt av fysa, uten noe grunn. Får ikke tenke, får ikke alle vite. Men ingen ser igjen, jeg kan se det her. Vet ikke hvem jeg har, ingen tanker. Alt i meg er dødt, livet var bestemt. Vet jeg hva er født, jeg har ingen tanker. Har ingen meninger, har ingen tanker. Har ingen meninger, har ingen tanker. Har ingen meninger, har ingen tanker. Det er totteret og fengsel uten noe grunn. Jeg fikk ikke lov til å tenke og heller ikke åpne min munn. Familien min, hvem var dere? Mens dager jeg så ingenting. Så ingen verden ting for alle mine tanker. De var jo død! Ikke død, død! Men jeg er glad, sola skinner. Jeg er glad, den skinner for meg. Jeg er glad, sola skinner, ja! Yeah! Yeah! Yeah!
bättre än att paniken når han drev. Bara man bara pratar, tar man till där, tar man bara pratar man till där. H.C. Andersen, H.C. Andersen, H.C. Andersen. H.C. Andersen, H.C. Andersen, H.C. Andersen. Ta med også en ny sang. Dette fotografiske lidelser. Får dere bare høre etter og følge med. Var veldig vakker, så veldig ren. Men jeg var nok alt for sent. Var veldig vakker, så veldig ren. Men jeg var nok alt for sent. Som så fint, så rei! Så veldig vakker, så veldig ben. Men jeg var nå alt for sen. Men jeg var nå alt for sen. Men jeg var nå alt for sen. Da sang dere elefanten. La la la. Alle er elefanten, store bomba. Store bomba, lille elefant. Han lever i regnskogen, men han hater alt. Han har ingen penger, og heller ingen venner. Men han sitter i bak og med, men han hater alt. Hvis du har sang, så han er helt nye. Ingen har hørt han her før. Hvis ikke de har vært her før i kveld.
Han heter Kjetils lille vise. Nei, vi har allting med. Vi har allting! Du ser på meg med strømte øyne. Bør ikke ta på meg uten hansker. Du skur ned på mitt liv. Du glitter ned flere av mine mannsker. Du ser på meg med skremte øyne. Tør ikke ta på meg uten mannsker. Du skur ned på mitt liv. Du skur ned flere av mine mannsker. Samme takk til Calvin. Ingenting. Nei. Vi spiller. Vi spiller allting. Alt mulig. Esto. Sinus on the spot of the ground, sinus on the spot of the ground, sinus on the spot of the ground, sinus on the spot of the ground.
da ble jeg gjerne dag. Så da leier den mora di, da leier den mora di. Og da går av. Så har vi en sang til før vi gjør, og så har vi det der ingen bryr seg. De liker seg nå, vet du, de bak her. Ingenting og allting dveiser ihop. La oss kjøre på mens vi lager en top. Ingen bryr seg. Ingenting. Vi tar den en gang til med. Ja, da vi kjører den til, så tar jeg det rolig. Oh, my God.
oss, tack för oss. Det var gøy på spela här. Ja, men det greit det, da kom ingenting. Det helt greit, da kom ingenting. Da kom ingen verdens ting. Bare glem det, hvis dere roper på ingenting, så får dere ingen verdens ting. Bare glem det! Nei, vi vil ha allting! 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 Ah! Ingenting! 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 Hva! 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 Ingenting! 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 Hva! Ingenting! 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 Altså, de vil ha noe, det er for jævlig. Her står de bak scenen og vil spille, men ingen vil ha de.
der folk har fått plukket i gitarene sine, og den, det har de vel allerede gjort, og kom. Siden dere bare venter det her, så liker jeg det til vi skal begynne. Så kan jeg like godt si at vi har en ny, vi har et nytt medlem i gruppa vår, faktisk. Han heter Ove Morten Grøteland. Alle bakken er på Bobby. En god pleis for Bobby. Han står her. Så høy er han. Han er 20 år, eller 21 år. 25 år. Han er 25 år, og han er, det er han som har lært opp faktisk, Bobby her, han har lært Tom å spille gitar, eller han har lært Tom Møya å spille gitar. Han er jævla gode. Altså nå skal jeg ta meg en slår, Liker dere Heineken? Jeg liker ikke. Ja, akkurat. Jeg tenkte det at, ja vel, vi bare begynner med den sangen, Vestre. Vi bare sjekker en ting. Ja, han var der ennå. Nei. Vi spiller en sang. En poetiske og sånn innesittende og liksom sånn kretne og sånn poetiske og sånn. Ja, pisser det. Det er poetiske sang i hvert fall. Kom igjen, Bobby. Gi faen i det. Okay.
Norald for den sangen som gjorde en gjesteopptreden. Du kommer til å komme tilbake helt sist på showet her. En god applaus for Norald! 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 Ok, nå skal jeg bare se litt på lista mi her. Nå skal vi spille en sang som ikke er på plata. En eldgammel sang som heter Kom deg hjem. Thank you.
Nå skal vi ta den sangen. Du miksa, har du noen monitor her, eller? Har du ikke monitor? Uansett skal vi ta en sang, så det er en jævla stress å synge for meg, i hvert fall. Denne sangen handler om når jeg krasjer bilen til dame og sånne greier. Ja. Ja. Hvis jeg legger til sang, så har du litt gitar i monitor, sa jeg mobbi. Det er en sang som dere selvfølgelig vet allerede hva heter. Men pass på! Så du ikke dør! Ja! Se der, og tenk om dere faen så sett det i går. Jeg krasjer bil, og jeg har vondt i min dødsfall nå. Bil tog ut, og han har vært sånn på veien igjen. Og jeg lurte dere alle, dere fem år, jeg må hjemme igjen. Jeg har vondt ut, jeg tenkte, og jeg ikke vet som var før. Du må se deg, og fast nå står du ikke der. Han er brønt på bil, men så med hodet etter meg bil. Litt ned litt her. Eller egentlig ikke. Det er sant, det går litt senere enn de andre, men han er jævlig bra for det. En blues-inspirerte sang. Dette. Sånn er det, ja. Det. Mobby, kom igjen, Mobby. Hør det, hør. Ha litt mer gitar på monitoren, sier Mobby. Thank you.
mening at jeg er noen kastet om dal. Tusen takk. Vær snill. Så røyk faktisk opp i en streng nå. Da så vet jeg ikke helt hvem skal her. Vi kan jo ta en sang i venstre og slik som... Hva var det du sa, Tom? Just
dark as night. Tom spør Kine om hun gidder å kjøpe øl til ham. Er det noe å kjøpe øl til Tom? Ok! Ok! Greit! Skal vi faen ta en sang her? Den ikke på plata, men den jævla bra. Det ringer til taxi. Kom igjen! Det var
Tom sa at han var lyd i monitoren. Det var lyd nå, men... Vi skal spille en sleskete sang, faktisk. Dette dagen derpå. Nå vil vi gjerne ønske velkommen en gjesteartist. Har du det? Jeg hadde ikke fest i går. Nå skal vi ønske velkommen en gjesteartist her, nemlig. Nesten. Donald heter han. En god applaus for Donald! Skal vi ha med å spille gitar på Jeff, nei, på dagen derpå? Han går bort til Tom en dag, så sier han sånn at, du, jeg kan den der dagen derpå, jeg har lært meg den på gitaren, jeg sier han. Så liksom, så sa han det at liksom, jeg kan den liksom. Og så sier Tom liksom det at, ja, men det kan liksom jeg også liksom. Så sa han bare det nå. Han står der, han har aldri spilt sangen før. Skal vi se hvordan det går? Jeg blir så et spyr nu. Jeg vasker meg litt, men
fyr et liv. Jeg går ut og bader for å fyrste tenne, men jeg har jo bare kontroll over henne. Jeg går ut og bader igjen, gir opp. Jeg kan ikke få far for at jeg stod opp dagen derpå. Åh, skal jeg være jo dritt og lo dagen derpå. Kom igjen! Åh, skal jeg være jo dritt og lo. Telefonen ringer, men jeg gidder ikke tak. Jeg er for syk, jeg føler meg for faen. Jeg må komme meg ut, jeg må komme meg opp. Jeg tror jeg har spist noen sueslopp. Jeg har vondt i magen og i begge lår. I begge meg ned og sende på i morgen vår. Åh, skal jeg bare gå trygg og lo dagen derpå. Åh, skal jeg bare gå trygg og lo dagen derpå. Åh, skal jeg bare gå trygg og lo dagen derpå. Åh, skal jeg bare gå trygg og lo dagen derpå. Altså, jeg mener, det var snilt, altså. Det var snilt, altså, jeg har så mye opplevd. For egentlig så fortjener det meg ikke, men det er kult å nok gjøre det for det. Ja, hva er det? Seier der borte. Den slutter med å spille for lenge, sier. Det er jævlig kult at dere husker på den. Det er jævlig bra, altså. Takk skal dere ha for det. Det var bra. Nå skal jeg bare si en hemmelighet til Morty, ok? Ikke hør noe. Hemmelighet til Tom Haag. Og så en hemmelighet til publikum. Det var det. Nei, det er bare tulle. Eller egentlig så tuller jeg ikke egentlig. Men egentlig så tuller jeg bittelig. Fordi at sangen er det som egentlig vi skal spille. Det er ikke så show i det. Ja. Ok, da spiller den med, ok? Ja. Så nå her har jeg sånn syforening bak her. Er du ferdig nå? Fikk du sutt mange ting? Ok. Da tar vi en sang. Ja. Jeg hadde nevnt av punkt, han hadde fått meg en nye fil. Følger du til meg og med å bli bengen din. Det var en min i morgen, så han gikk godt olje lyd.
Tusen takk. Dere vet, det er faen en ting dere skulle visst, vet du. Sånn, det er jo greit nok. Og så står her oppe sånn, og så synger jeg sånn. Lav mitt hender, lav mitt ut, sant? Det er jo greit nok. Men med en gang du skal begynne altså, og så skriker jeg for eksempel og sier sånn. Det er mye varer det. For så er det greit. Så derfor, av og til, så blir jeg bitte, bitte litt an pusten, ok? Er det her for noe til? Tom spør om noen gitt å kjøpe en øl til ham. Hva skal jeg vette? Det var ikke jeg. Ja. Kine eller noen kommer på en øl til Tom. Så nå skal vi spille, folkens! Thank you.
plass. Han går ikke kjøvras. Han kul I kål. Han har vel blitt mal. Det aldri noen felle. Men nå jeg selge. For Karl-Evan. For Karl-Evan. Som Karl-Evan. For Karl-Evan. For Karl-Evan. For Karl-Evan. Svetten renner fra der. Han begynner der, så renner han ned her, så renner han ned I øynene. Det jævlig. Har dere prøvd det? Det jævlig. Prøv å synge sånn neste gang. Neste gang dere alene hjemme, ikke noe annet til dere. Prøv dere å gjøre sånn. Så lenge dere greier. La meg fortelle dere en ting. Det jævla stress. Sånn gjør jeg faktisk. På hver sang. Det så stress. At jeg må faktisk sette meg ned litt her. Og så kommer litt hektene. Ja. At vi har en kul sang. At vi har en kul sang. Han ikke på plata. Det ikke den heller. Enda bra. Men så det god gang I. En som handler om når jeg gikk på skolen. Det ikke noe lenger. Men jeg lei etter sangen. Jag är lang.
som det mange. Ikke dig, ikke dig. Nej, det er dig. Så ikke dig, ikke dig. Jeg skal må ta en sang, faktisk. Jeg kan ikke. Jeg skal ta en annen sang, faktisk. Jeg skal ta, det noen som har ingenting plater her? Lekker meg i hånd. Ja, noen. Da vet dere hva som kommer først på ingenting plater, hva er det for noe? Alle har feil. Da får du ikke hørt den sangen godt nok, eller? Røyken min. Det er faen i det vel, men vi spiller røyken min uansett med. Røyken min, Moppy! Røyken min! 1, 2, 3. Esten.
Gi en applaus til Norald for gjesteopptredenen hans. Gi en applaus til Norald! Vet dere hvem vi skal spille nå? Nå skal vi spille en sang. Og den sangen, den er ikke på plata. Men det er en sang som egentlig har eksistert i, skal vi se, 5 år. Faktisk. Den er jævlig bra. Og den er egentlig ikke sånn som den var før. For nå har Mobby og Tom lagt hovene sammen. Tom, han er baki der, ja. De har i hvert fall lagt hovene sammen. Og skapt et voldsomt kult mellomparti på den sangen. Så dere kommer ikke til å bli skuffet selv om... Ja. Det er derfor jeg diller egentlig så mye om denne sangen her, for det at... Egentlig så vil jeg frem til det at denne her er litt sånn... Den er litt sånn, når det gjelder religiøs overprisninger og sånt, så kan han kanskje støte av visse folk. Men vi får håpe på det meste. Ok, skal vi trå i gang, folkens? Skal vi det? Ok. Dommedag! Oh Thank you.
en liten pause nå. Det er pause da. Husk, ingen må se at jeg gjør dette. Altså, mens de andre er på pause, så tenkte jeg litt så godt at siden jeg har så store sånne kul, nei, ikke bare tull, nei, sånne store sånne utholdenhet og sånne noe, så tenkte jeg at jeg litt så godt bare kunne ta en sang. Jeg husker faen ikke hvordan teksten var, altså. Det er bare, jeg bare, men til det er en sang. Jeg bare tenkte dere hadde liksom litt sånn interesse av å høre litt sånn piss og stil. Det var en sang som ikke ble godtatt faktisk av ingenting. Jeg lagde den sangen her, så jeg lagde den først tre vers. Men det gikk jo til helvede med hele sangen. Rett og slett. Men jeg husker det første verset, tror jeg. Vi må se om jeg husker mer også etter hvert. Sangen heter faktisk HIV-positiv. Den er litt kul. Ja, ja, det er ikke noe å le av det. Han begynner sånn. Jeg ramla ut av senga mi med bukser på knæna. Ramla ned i kjelleren med et av vårt beda. Nå må jeg opp i kjelleren og sa det er det som det skjer. Jeg gikk ned på kajen for å treffe kåre. Jeg trappte kåre i hora så var jævla såre. Førte ikke penger, men da slo jeg da ned og gikk hei. Nå er jeg sure, nå er jeg sulte, nå er jeg forbanna. Jeg vil hjem, jeg er helt positiv. Jeg er helt positiv. Helt positiv. Jeg er helt positiv. Jeg gikk ned til doktoren, da må fare for mitt liv. Jeg fattet han null, for jeg var helt positiv. Satte meg på pøppen for å prøve å glemme dette her. Så husker jeg ikke hva, men det er dette ikke råken. Straffet bare tog jeg og sittet i dokken. Der måtte øle, og bare var vann. Ok, altså, helt positiv. Jeg er hey, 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 okay. Hey, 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 hey
Jeg vet ikke om vi kan denne sangen eller ikke. Det var en jeg skrev for århundre siden, eller egentlig så var det bare to uker siden, men sant? Han var ikke godtatt uansett. Ikke ferdig ennå. Må vi ha krefter sammen et alle. Da må vi ville ikke se meg glad. Et et kreft og ufekt. Og det var spennende av verset. Tusen takk. Det er for mange i morgen.
Det var kjekt altså, det synes jeg. Det er litt kult. Jeg skal faktisk ta den sangen nå. Det er dagen der, nei, jeg vil ha. Det står på, liksom, hva er det dette igjen? Det står på faktura. Er det det? Ja, det står på faktura. Nei. Da tar vi faktura, nei, dagen er på. Nei, dagen jeg vil ha. Vi har nå ta en sang, og den heter dagen der, nei, jeg vil ha. Ja. Og den begynner akkurat øyeblikk nå, nesten, ja. Jeg vil ikke til å leve,
klokka blir fem. Men det ikke lett. Jeg begynner å bli svett. Det kan ikke være. Og jeg ikke så i gang. Du har jo reist vekk. Lagt meg kveld. Det er det jeg vil ha. Det er det jeg vil ha. Kommer den. Ja, vi har ikke mange sanger igjen. Allikevel. Nå skal vi faktisk ta en sang. For etter nå, så er helt nye, faktisk. Den er helt pissenye. Vi har aldri spilt den ute før, unntatt på en konsert, tror jeg. Så har jeg med meg en bitteliten jukselapp i dag. Det var en liten... Det var husk. Ok, og den helt nye sangen. Den heter Meg og deg. Kom igjen, Gunn. Du kommer til å like den her. Jeg må jo finne ut hvor denne veien fører hen. Det er jo mange av de som sitter her uten dem. Det går jo ikke sjans til å vise til meg en gang. Ja,
vet jeg ingenting om. Nei, meg og deg, det vet jeg ingenting om. Siste sangen i dag. Så
jag trodde jag klarade det jag så. Det var mina vanger så på med alkohol. På med alkohol. Hvis du ser en lang år og fyr, slå ut på vergen og se, så det pek og pek. Så det sykt godt med! Det kom med hjem, det driter seg øl. Nå var jeg lei av å synge en sang. Det er den absolutt siste sangen. Du må ha tenkt å begynne som du slutta. Eller begynne, eller slutta som du begynte. Det sa han igjen. Yeah, fun it.
Dere kan en til. Og vi har en helt seriøs og fin sang her. Vi har alle sånt og... Bobby, mikrofonen er din. Verdens korteste ekstra nummer. Nei, si Nordalten som også. Denne sangen er kjent for milkshake-reklame. Vil vil va vil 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 va vil vil va vil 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 va vil vil va vil vil va vil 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 va vil vil va vil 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 va vil vil va vil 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 va vil vil va vil vil va Bobby! Holy pop, holy pop, holy pop, holy pop, holy pop, holy, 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 holy pop. Hyggelig at så mange mennesker kunne komme for å se oss her i kveld. Og mange lurer sikkert på hvorfor jeg spiller så upysende band som ingenting. Det er ingen som har svar på det. Nei, men vi stikker. Vi har lyst på øl. When I saw her face, I became a believer. Ha det kul, ha det kul. Lev et godt liv. Drikk en øl, og så liksom, ok? Ok, ha det kul, ok. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Vi står over for et mobilt, en mobil sender. Da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Like så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også. Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet har mange flyktveier og ligger høyt og fint. Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert ikke redusert. Altså,
jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kamera her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal for dette. Du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen. Nyheter, 100 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kamera-produksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett være at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være 1 lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler
et vanlig og billig superværskamera. Det for at det totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skal skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og det er jo Flamme og Lundqvist. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er jo suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Så igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV 2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det rundt. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de da sitter inne i fengsel så veldig lenge. Men tar gjerne sjansen. If you don't have any art, you're pretty much lost.